Dag 3 på simulatoren med William Woods, Hans Martin Deschambault og Rune. Nei! Dette går så det griner. Hva skjedde? Han gikk faen meg 30 meter. Der var det. Og der var det. Så har du aldri fått droppel, Bogis da. Men jeg får ikke 8 over på det hølet her, det gjør jeg ikke. Vi prøver for tredje gang, Willy. Gjør du lett fra nå, Willy? Tredje forsøk. Blodhukk. Det er måten jeg gjør nå, Oi, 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 lekent. William Woods. William Deschambault. Løken tar inn energidrikke. Ligger to bak. Hvordan blir det å ta igjen to slag, Løken? Er du innenfor rekkevidde? Ja. Får vi se en... Den er vel snoret, den vel? Halvveis inn i runden, Willy. Leder med 2. Føler du deg komfortabel nå? Ja, altså, det hadde blitt det man spiller mot, da. Ja. Og da har vi ikke noe å si hvilket set man slår med. Nei. Nei. Litt uvant å ha litt kortere... Litt uvant å ha litt kortere... Ja, litt uvant å ha litt kortere lengder, eller? Siden du spiller med Hans Martin. Hovland Drive, men ikke i fairway. Det er ganske vindstille her inne, Hans Martin. Her ja, ikke der. Brei stands, double twirl, og så slår vi. Det er jo litt dritt, så må jeg jo bare ta det som prøver å ta, eller ikke?
Typ ett sånt bra slag din tur. Är du lika svart eller lika mörk? Nej, det är Da er vi inne fra Florida Beach. Hans Martin i Borat-drakt og badetruse. Har du gått i? Ah, jeg fikk ikke den igjen, nei. Ok. Okay. Det var 5 meter, da. Det var 5 meter. Du sto 5 meter der? Ja, men det står ikke i 5,5 da. Det er bare med en kanal der. Oi! Siste hørt på Southwind Country Club. Er det spennende? Jo. Nei, det er ikke så veldig spennende. Det ble litt lettere enn forventet. Men spiller god golf, og Hans Martin har noen problemer med å løse det. Du sier det nå når vi skår på det tidligere til. Og så er det uten handicap at på til. Det er krystallklart en 6-handicapper mot en grønnkortkursspiller, eller er det... Ja, jeg tok grønnkort akkurat, men jeg leder fortsatt med sånn 11-klart. Det får vise meg, da. Det er 2 meter. Det er 2 meter. Driver. Litt motvind. Jeg legger den under vinden, så klart. Og under vinden på fairway. Hvor er driveren din, da? Er første sesjon ferdig? Er vi fornøyde? Nei. Jeg er veldig fornøyd. Ja, vi har buksa. Hvem er som gikk seirende ut? Ingen.